Da vi I Värnamo I dag, en fantastisk stadion av den gamle sorten, omkranset av en elv, faktisk på tre av tribunnsidene. IFK Värnamo har den stora glädjen att vi får presentera kvällens... Det ikke så mye mer old school enn dette her I Allsvenskan. Jeg snakker om å bygge nytt I mange år, Värnamo. Det har egentlig vært godkjent nytt stadion også, men det store problemer på grunn av at det viser seg vanskelig å bygge på grunn av mosen der de har valgt å bygge. Så vi får se om det blir noe av det. Forløpig så holder de til på Finnvedsvallen. Et lappeteppe av små tribuner. Ganske charmerende. Familiedag på stadion. Så det ganske bra besøkt, selv om... Sånn, Häcken jo ikke det største publikumslaget I Sverige, men det jo toppklubb selvfølgelig. Mørke skyer som vaker over stadion. Hvis det kommer regn, så kan det fort bli vått for mange, for det lite tak. Nydelig ståtribune. Så har vi en liten sittetribune, og deretter så det bortfansen på andre siden. På motsatt så det festtribunen, og... Om få rader. Nå nordmenn på Værnamo, men Kamara Plenty, Ola Kamara, jobber og sliter på topp. Det en Hovland. Sjef I midtforsvaret. Har vært strålende etter han kom til Sverige. Så Totland på benken da, sammen med Per Mathias. Det var det. Da var det pause. 0-0, og da det egentlig ganske sjansefattig og jevnt, så dette kan gå begge veier. Dette jo også klubben til Jonas Tern, gamle midtbanelegenden I Sverige. Søndagen Simon spiller jo på laget nå, og ikke utmerket seg spesielt I denne matchen. Vi får håpe andre gang har litt mer å by på. Det en god tid på den spilleren her. Han bare 17 år, kommer til å bli et kjempespiller. Vanvittig talent hos Häcken. Var strålende sist jeg så de. Vært ikke så fremtrenende I første omgang, men han kan spille I flere posisjoner, så det ikke overrasket hvis de flytter litt rundt på han I andre omgang. Litt mat da. En burger I dag. 60 kroner, det må man si greit. Ganske vanlig pris I Sverige på fotball. Utstyr I orden, men jeg tviler på at det blir noen pyro her. Det var overraskende veldig. Bøtte borte opp de mest tarbakte også. Men dette her rekker som storlager I Sverige. Kjem igjen da. Jevn kamp. Her, stormløt. Og så en kornerhekken. Fortsatt kvarter igjen. Kan gå begge veier 0-0. Det var noen kjenning som har kommet inn på siden. La Joni. Ikke veldig populær på vannet når det andre. Avgjorde. Så hekken sist med to mål på overtid. Vi ser hva de kan få til I dag. Helt jevnt. Värnamo har hatt noen kjempesjanser. Burde leda. Og så 0-0. 5 minutter igjen.
En kjempemulighet for hjemmelaget. Jeg har faktisk vært nærmest seieren her. Nå går vi inn i årtida, de 2300. Ganske bra besøkt mot et lag som Häcken, synes jeg. Ja, her kan de faktisk få en sjanse helt på slutten. Vi har en blokkerelse. Helt klart Värnamo som har vært nærmest tre poenger. Da vi heldig med oss Simon Tern her. Det har bikket litt imot et par kamper der og toppet ledningen. Men i dag så er det dere som avgjør på slutten. Hvor kjennes det? Men det var kanskje klart som du sa, det har jo vært, vi har lett både mot Malmö og Djurgården her hjemme og ikke lykket stenge igjen riktig. Og så nu senest med Halmstad med 2-0 også og tappet det til 2-2. Och få vinna och framförallt få vinna mot en topp, ett topplag såklart, det ger ju en extra boost och en bonus för oss när man ser till att Häcken är ju extremt skickliga och är ju ett tufft lag att ta sig an. Och det är tre viktiga poäng också. Nu sitter det ganska fint i tabellen. Ja, nej men precis, det var ju det är ju klart att oavgjort och sådär, det händer ju inte så mycket utan det gäller ju att ta lite vinster här och var och framförallt ta lite kanske vinster som man inte förväntar sig. Och då är väl Häcken en utmärkt start på vändningen här nu till höstsäsongen. Kunna börja med tre poäng och så nu har vi en tuff bortamatch med Malmö. Så att, nej, det är viktigt såklart. Och du fick mål ditt idag? Ja. Det har du väntat på här. Ja, det har vi väntat på. Så att, nej, det var roligt och framförallt avgöra så pass sent med så är det klart att, att det blir en extra fin, en fin känsla. Så att, nej, extremt skönt. Fantastiska omgivelser runt stadion här i Värnamo. Hemlaget vinner 1-0. Tusen tack för att du såg på denna videon och ta gärna och följ med på TikTok och YouTube och så ses vi snart på en ny kamp.